Denne maskinen vasker 30% mer effektivt enn grensen for den beste energiklassen, nemlig A++. Og ikke nok med det får du også Bosch patenterte Vario Perfect. Her oppnår du et perfekt vaskeresultat for alle tekstiler og mengder av tøy. Du får hele 2 programmer med Vario Perfect. Ekstra raskt eller ekstra raskt energivennlig, som sparer deg for opptil 65% av tiden eller 50% av energien. Som en ekstra fordel har du Active Water Plus, som sikrer at det ikke blir brukt for mye vann til den vasken du skal sette i gang. Den veier tøyet før vasken starter, slik at du aldri får sjokk over vannregningen igjen. I tillegg til at den er utrolig energibesparende med energimerkingen A++-30%, får du faktisk også 10 års motorgaranti på maskinen. Hvis du har ekstra hastverk, og du har klær som bare trenger en rask skyll, kan du med fordel bruke Super 15 min, som bare varer i 15 minutter. Etter en fin tur på stranden kan du dermed raskt skylle badetøyet for å fjerne eventuelle lukter og rester av saltvann. En fin detalj er reload-funksjonen, som gjør at du kan legge inn ekstra tøy hvis du for eksempel har glemt en bluse til en vask som er i gang. De fleste vaskemaskiner i dag har en timer-funksjon, så du kan stille inn vasken til å starte når det passer deg. Denne maskinen er intet unntak. Du slipper derfor å komme hjem til illeluktende klesvask som har ligget litt for lenge i maskinen. Er det noe du lurer på, sitter vi alltid klare ved å hjelpe deg over telefonen.